Så har vi gikkamp og sveisaktivitet, overvåkning. Her skal selskapet Kristoffersen, Hans-Gud Kristoffersen, utbygging. Så vi semifinalen i herreatletikk, nummer 12, Knut Henseth og Harald Mæland, nummer 12. Geir Austad, 22. Geir Austad av Høyresjøen, 22. Ja, det var en høy som var veldig
Kjetil Kristoffersen, 23. Kjetil Kristoffersen, 11. Så vi kom i herre 70 på Sledsen. Bjørn Alfred Lanseng, Laksevåg, Terje Andersen, Kjell Borger 7. Lanseng Andersen på 7. Geir Austad, du ikke kommer hjem etter utstillingsløpet. Det er noe prøvefinner. Ja, det stryker vi gjerne. Så vi har en singel deltidsspill. Jonas Lykke, Anders Kjærland, og Jan Ove Kjærlingsdal på linje.